Koronaepidemien krevende for oss alle, men denne tiden ekstra vanskelig for de mest sårbare blant oss. Eldre mennesker trenger nå enda mer oppmerksomhet, informasjon og støtte, og da det kjempeflott at vi har et initiativ som Inspirasjonskorpset. Inspirasjonskorpset en spennende ny satsing fra Fylkesmannen i Innlandet. Her jobbes det på nye måter for å løse oppdraget som Fylkesmannen har sammen med kommunene. Det handler om å samordne og mobilisere alle ressursene rundt våre eldre, både kommunene, frivillige og pårørende. Jeg håper virkelig at Inspirasjonskorpset fra Innlandet kan inspirere andre til å hjelpe eldre mennesker rundt om i landet vårt. Masse lykke til med viktig arbeid.